2. Den! Sånn har jeg aldri sett før. Se på de kule pigmentene her. Han ser jo kokt ut fra den ene siden. Og så den helt fin på den andre. Og nesten en helt rett strek midt på skjoldet. Den råeste dama jeg har sett. Men hun også har jo havnet i ulykka og vært ute og tøysa med guttene, så da har hun også hatt det til deg, men utrolig tøff, for å si sånn. Hvis vi får igjen hvert neste år, så vil vi kjenne igjen. Så åpne i det fjerne, og den råeste hummeren tilbake.